Jeg skjønte ingenting. Det er vanskelig å komme frem med hva som er forskjellen på vanlig sliten og det å være sliten på grunn av stoffskiftet. Jeg var trøtt hele tiden og sovnet hver gang jeg satt på forelesning. Og til og med når jeg skal framføring, så sovnet jeg stående foran hele klassen. Før jeg fikk diagnosen, var det først og fremst trøttheten som jeg tenkte var unormalt. De bør vite hvorfor de har lavt stoffskifte. Har man lavt stoffskifte på grunn av at man har betennelse i kjertelen, eller er det på grunn av at man har fått radiojodbehandling for høyt stoffskifte, eller er man operert? For det er helt forskjellig bakgrunn til denne sykdommen de har.